Når vi skal jekke opp bilen, så sørg for at underlaget helt flatt, og at hjulene står rett frem. Er det manuell bil, så er det viktig at den står i gir, og at brekket er satt ordentlig på. Denne er det en elektronisk parkbrems på, det vil si at når den blir satt i park, så går brekket på. På denne bilen her, så har vi jekkpunktet rett under her. Så kontrollerer jeg hvor jeg setter jekkene. Nå har jeg funnet jekkepunktet, så jekker vi. Når jeg merker at hele hjulet er over bakken, så stopper jeg. Det er ikke noe vits i å jekke mer enn det du trenger. Nå er bilen ferdig jekka. Det viktigste da, det er at du ikke befinner deg under bilen.